Dette fru Lund. Fru Lund har ingen problemer med å få alle av gårde om morgenen. På jobb hun effektiviteten selv, noe som gjør at hun kommer tidlig hjem. Da blir det til og med tid til litt moro før middag. Hun har god tid til å lage næringsrik og sunn mat, samtidig som hun tar seg av barna. Mamma, det riktig? Du på gang med fem? Til deg som bare har to hender, kan vi anbefale en tur til Coop Mega. Her finner du i hvert fall alt du trenger til en sunn og god middag. Coop Mega har også sunne og enkle middagstips som raske å lage. Noe du kanskje setter mer pris på enn fru Lund. Coop Mega. God middag.